Jeg vil takke både medlemmer og alle sammen for den innsatsen dere har gjort for å holde dere medlemskap til oss, så dere har gagnet miljøsaken. Jeg vil også takke alle mine medarbeidere for et glimrende år med masse godt arbeid. En av de store tingene som også skjedde i 2019, var det at Stopp Smart-målerne med 1350 medlemmer meldte seg inn som delaktig organisasjon i Norges Miljøvernforbund. Fordi at de synes vi er såpass dyktige på Stopp Smart-målerne, elektromagnetisme og sånne ting. Og derfor har de joinet oss, og det vil styrke hele organisasjonen vår. I tillegg så var det sånn at før sommeren 2019 så var jeg i Russland og fikk en pris fra russiske myndigheter for arbeidet mitt for Barentsområdet. Og det betyr kanskje noe for noen. For meg var det bare et stykke papir, men jeg var jo veldig stolt over det. Jeg har jobbet veldig mye med Russland, og jeg har selv vært i Murmansk. Ruben var til og med på russisk TV på julaften. Vi har jobbet ganske mye internasjonalt i år, både på oppdrettssaken, ubåtssaken og marin forsøpling. Vi har vært delagt i 8 dokumentarserier, så vi har nådd en god del utover landegrensen også i år, og det er vi veldig fornøyd med. Ellers så går arbeidet på vindmøller bra, arbeidet på oppdrett går bra, og vi gjør en stor innsats på miljø. Vi tar også en høy med småsaker. Da skal Arnfinn få lov å si noe om vindturbinanleggene. 2019 har blitt et veldig innholdsrikt år. Miljøvernforbundet har vært aktivt inne på forskjellige vindkraftsaker på Frøya, Kjølberget i Finnskogen og Haramsøy og en del andre plasser. Vi jobber på veldig mange måter. Vi jobber opp imot politikere, vi jobber med å skrive anmeldelser. Vi gjør et veldig viktig arbeid. Så har vi også fått lagt vindkraftmagasinet, og det er veldig viktig. For vi har ikke bare tatt med hva miljøbelastning vindkraften faktisk utgjør, med naturinngrep, hvor mye metaller som går med, og hvor mye, rett og slett hvor stor klimabelastning dette her er. I tillegg så har vi også tatt med en del alternative energikilder. Vi har tatt med det med infralyd, hvor skadelig det er for folk, helse. Jeg anbefaler alle å laste ned vindkraftmagasinet og lese det. Samtidig så jobber vi veldig for å følge opp myndighetene, presse myndighetene til at de får rydde opp i dette her. Og vi kommer til å brette opp armene skikkelig nå i neste året. Og nå går vi faktisk inn i et nytt tiår, som er veldig viktig i miljøkampen. Ikke bare for vindkraft, men også for veldig mange andre saksområder som vi jobber med. Vi har også i år fått, endelig etter 30 års arbeid, fått gjennomslag for nedleggelse av reaktorene for atomavfall i Norge. Vi har 3 reaktorer i Norge. Det er Kjeller, og så er det Halden, og så er det en til på Kjeller, eller 2 til på Kjeller. Og nå har de bedt oss om hjelp til å legge ned disse reaktorene, og for meg er det en stor ære å få lov å være med på det. Hei! 2019 har vært et hektisk år for NMF Øst. Mye vindkraft, Finnskogen. Klarte nesten å stoppe arbeidet, men likevel ikke. Gjorde alle mulige forsøk på å stoppe et aksjonsgruppe. Stor fremmøte på folkemøte i mai. Over 100 fremmøte. Det er veldig bra for å være Elverum. Så det var egentlig litt trist at det gikk som det gikk der. Det var mange demoer i år. Vi har demonstrert mot Zephyr, vi har demonstrert mot Zero og Marius Holm. Vi har vært i møte med NVE sin ledelse. Miljøvernforbundet har distribuert hundrevis av magasiner. Veldig bra. Videre, avfallsdepot i Brevik. Brevik håper vi nå sammen med Røsane ut av loopen. Atomavfallsarbeid er nå satt i gang. Norsk nukleær dekommisjonering, det ser bra ut. Vi er nødt til å få en løsning på Brånåsen. Jeg har sagt til Atle Hamar i klima og miljø hver gang jeg treffer han. Vi må gjøre noe med Brånåsen. Og ellers så er det råviltarbeid folk ønsker å gjøre på Elverum. Vi har frivillige der oppe. Det er bra. Vi har laget faggrupper i NMF Øst. Byttehandel er åpnet. Veldig bra prosjekt. Huset i Oslo jobber vi videre med. Vi ønsker å overta Grønlandsveien 28. Oslo byutvikling, struping av trafikk, biltrafikk, økt
kollektivandel. Det er positivt det som skjer i Oslo nå, gjerne byrådet, og håper å ha en dialog med de i 2020. Hei! Altså i år så startet jeg med å jobbe mye med vindkraft da, og lagde noen små videoer som skulle... Ja, som skulle liksom synliggjøre en del av de store feilene som folk får servert når det gjelder vindkraft. Og det blir jo presentert som en grønn energi og spare klimagassutslipp og sånt, men det er jeg sterkt i tvil om da når jeg ser de tallene jeg presenterte på de filmene. Etter hvert så har jeg begynt å jobbe mer og mer med smartmålere og 5G. Blant annet fordi det haster og fordi det er en veldig viktig sak. Så jeg har begynt å lage videoer om stråling for å få økt forståelsen rundt at det faktisk mobilstråling er en helserisiko som er veldig undervurdert. Og så har jeg begynt å prøve å skrive brev til politikere og ha møter med strålevernet DSA og så videre for å prøve å få dem på banen da, i dette viktige spørsmålet. I året som har gått så har vi Miljøvernforbundet i Nord-Norge jobbet med innspill til forvaltningsplanene til havområdet våre, i tillegg til at vi har laget et par miljømagasin. I tillegg så har vi jobbet med en del små saker ved vildsvin og rovdyr. I år så har jeg vel mest jobbet med vindkraftsaker og en god del oppdrett da. Blant annet har jeg vært på Frøya og Sørmarkfjellet på aksjoner. Levert inn masse anmeldelser på rømninger på oppdrettslaks. Ja, pluss en god del lokale saker her som blant annet prøvde å stoppe brislingfiske i Trondheimsfjorden da. Det var det kort fortalt, veldig kort fortalt, hva vi jobbet med her i Trondheim. Ja, jeg har jo jobbet en god del med vindkraft dette året, og vi var på Arendalsuka, og vi lanserte timeout for havvind, blant annet, for det er alt for mye uklarheter rundt livet i havet, og hva slags innvirkning disse her vindstore konstruksjonene kan ha på fisk og annet liv i havet. Men en annen sak jeg jobber også med som går på forurensning i havet er jo da denne berømte ubåten som fortsatt ligger i to deler utenfor Feie med 65 tonn med kvikksølv. Vi har funnet at Kystverket ikke har lagt frem riktig informasjon, blant annet om kjølens tilstand. Det er en mye mindre del av kjølen som er ødelagt enn det de sa på møtet i 2018 på Feie. Vi har vært med på to dokumentarer, en CDF i Tyskland og Kanal 5 i Moskva. Så vi har fått internasjonalt oppmerksomhet rundt ubåten og problemstillinger rundt eventuelt hva som kan skje ved en kollaps. Der det kan bli en voldsom spredning som kan gå helt nord til Barentshavet. Så nå satser vi på at myndighetene endelig får opp øynene for at vi kan få hevet ubåten, for det er mulig å gjøre. Trykkskroget er veldig sterkt. Lastekjølen med kvikksølet er sveisa fast på det. Så selv om det er rustent her på utsida på formskroget, så gjør det ingenting. Det kan være vekk, for vi løfter her i den store ringen her. Og det viser seg at Kystverket har også egne bilder som viser at trykkskrogene kan være helt intakt også på sprengningssiden. Så her er det bare å sette i gang heve. Vi har for eksempel i år fått et nytt hus. Så vi skal flytte til Seletun, som blir overnattingsbygd på Seletun. Så er det fra 1700-tallet fra Sogn og Fjordane. En fin stue for alle sammen. Og dette gleder vi oss veldig til å få opp. Dette er da flyttet til Seletun og blir satt opp på Seletun som overnattingsbygd. Og da kommer vi opp i 50 personer på Seletun. Vi har også fått en ny båt på Seletun. Tidlig i vår så mistet vi Peren, viktige saksballen vår, Per Nore. Derfor så heter også den nye brudebåten på Seletun Peren. Han er kalt opp etter han. Og vi har lagt gulv i naus der, så det har blitt veldig fint her oppe. Vi står nå med Miljødronningen, som nettopp kom tilbake igjen fra årets tokt langs norskkysten. Vi har seilt fra Bergen til Kirkenes, hvor vi sammen med In The Same Boat har ryddet 220 tonn søppel.
hatt foredrag for en haug med skoleklasser og har gjort en god innsats på marin forsøpling. Jeg veldig fornøyd med det. Ellers så synes jeg at året som sådan har gått veldig bra på en masse forskjellige saksfelter. Mange av sakene som vi har hatt som hovedområde ganske lenge har i år blitt dagsaktuelle. Eksempelvis vindkraftsaken som har eksplodert langs hele kysten. Og flere andre saker som har blitt fått sin renessanse og hvor vi har vært på egentlig ganske lenge.